Den økonomiske krisen i EU er preget av to forhold. At mange land har levd over evne, og at finanssystemene ikke fungerer som de burde. Så er det naturligvis relevant å se nærmere på årsakene til at land som Hellas har levd over evne, og en forklaring er åpenbart at betydelige deler av det greske næringslivet har vært unndratt for beskatning, og at en ikke, som i Norge, har drevet en nasjonal budsjettpolitikk som virker konjunkturutjevnende. Dernest har finansinstitusjonene vært underlagt for dårlig kontroll, både med hensyn til utlånspraksis og med hensyn til å lage finurlige finansprodukter som har lite å gjøre med realøkonomiens verden. Det dreier seg altså om bedre og mer effektive finansielle kontrollsystemer, om å redusere omfanget av den svarte økonomien, og om å innføre en nasjonal budsjettpraksis som har et mer langsiktig siktemål ved bruk av konjunkturregulerende virkemidler. Om krisen lar seg løse, det tror jeg nok.